Leksjon 1. Innflytelse betyr noe. Det er bemerkelsesverdig å vite hvor mye de har påvirket oss. Jeg er helt enig. Det er viktig at vi begynner å jobbe med det snart. Henviser vi til prosjektet vi diskuterte forrige uke? Ja, nettopp. Deres innsikt kan virkelig heve ideene våre. Jeg forestiller meg at bruk av konseptene deres faktisk vil gi fruktbare resultater. Sikkert. Jo flere perspektiver vi innlemmer, jo rikere blir prosjektet. Jeg må innrømme at jeg er ganske ivrig etter å se hvor denne samarbeidsenergien fører oss. Som jeg er. Skal vi sette en tidslinje for møtene våre for å sikre fremgang? En fantastisk idé. Regelmessig innsjekking vil holde motivasjonen høy. Leksjon 2. Navigeringslåser. Vann ville komme inn i slusen og løfte båten ytterligere 10 eller 15 fot. Det høres fascinerende ut. Hvordan fungerer hele prosessen? Det er ganske enkelt, faktisk. Låsen fylles med vann til nivåene utjevnes. Jeg kan bare forestille meg hvordan det føles å oppleve det plutselige løftet. Det er spennende, og du vil ikke tro hvor effektivt det er. Effektivitet er nøkkelen i reiser. Jeg lurer på hvor mange båter som går gjennom hver dag. Tusenvis, vil jeg estimere. Det er en travel-operasjon. Jeg antar at alle ønsker å nyte det åpne vannet så snart som mulig. Faktisk, når de er hevet, åpnes dørene, og båtene beveger seg videre som en parade. Leksjon 3. Flyobservasjoner. Det er flott. Hadde du en jevn flytur? Ja, flyet var bemerkelsesverdig behagelig, men tjenesten manglet litt. Det er uheldig. Hva skjedde? Vel, flyvertinnene var ingen steder å finne på ganske lang tid. Jeg skjønner. Det er alltid nedslående når tjenesten ikke oppfyller forventningene. Nøyaktig. Jeg klarte å overleve, derimot, med en god bok og snacks. En fornuftig strategi. Hvilken bok valgte du å fordype deg i? Jeg valgte en spennende mysterieroman, som bidro til å fordrive tiden hyggelig. Mysterier kan faktisk få flyreiser til å zoome med sekunder. Leksjon 4. Løypeutflukter. Perfekt. Det er en vakker sti i nærheten. Kjempebra! Når skal vi møtes for å utforske det? Hva med at vi samles 9:00 om morgenen? Det høres fantastisk ut. Jeg skal sørge for å ta med rikelig med vann. Et klokt valg. Hydrering er avgjørende når du går turer. I tillegg skal jeg pakke noen energibarer for en rask matbit. Utmerket. Ingenting revitaliserer en som en god matbit på stien. Nettopp. Er du kjent med løypens vanskelighetsgrad? Jeg har hørt at det er moderat, med noen bratte stigninger. Leksjon 5. Balansering av arbeid. Ja, men det er vanskelig å si nei til ekstra arbeid. Jeg forstår det helt. Jeg vil heller ikke skuffe noen. Det kan være ganske et dilemma når ansvaret hoper seg opp uventet. Faktisk. Å balansere arbeid og personlig tid krever strategi. Hvordan håndterer du vanligvis slike situasjoner? Jeg prøver å prioritere oppgavene mine og delegere når det er mulig. En klok tilnærming. Delegering kan avlaste et betydelig press. Nettopp. Det er viktig å ikke drukne i ansvar. Har du noen tips for å opprettholde en sunn balanse mellom arbeid og privatliv?
Leksjon 6. Hockeypreferanser. Du må forhindre at pucken går inn i nettet. Søsteren min og vennene hennes liker egentlig ikke å spille hockey. De vil heller velge fotball. Fotball har sin sjarm, det er ingen tvil om. Hva syns de er tiltalende med det? De liker teamarbeidsaspektet og den konstante bevegelsen. Det gir mening. Hockey kan være ganske intens med sitt raske tempo. Ja, og det er også frykten for å bli truffet av pucken. Sant? Sikkerhetsproblemer kan avskrekke noen fra å ta opp sporten. Nøyaktig. Fotball virker mindre skremmende for dem. Kanskje en dag de vil gi hockey en sjanse. Leksjon 7. Håndverksprosjekter. Håndverk kan omfatte alt fra å lage smykker til hjemmedekorasjoner. Faktisk er mulighetene praktisk talt uendelige. Hvilke prosjekter ønsker du å utforske? Jeg har alltid vært fascinert av å lage stearinlys. Det virker ganske terapeutisk. Det høres avslappende ut. Har du forsket på prosessen ennå? Jeg har sett på det litt. Duftene alene er ganske fristende. Du kan lage unike blandinger som gjenspeiler din personlighet. Nøyaktig. Personlige stearinlys kan også være herlige gaver. For en fantastisk idé. Jeg ser for meg å lage tilpassede etiketter for dem også. En fantastisk berøring. Det vil løfte hele opplevelsen. Leksjon 8. Fregner og rødt hår. Jeg la merke til at du virker litt nede i dag. Er alt i orden? Jeg kan ikke la være å føle meg selvbevisst om mitt røde hår og fregner. Hvorfor er det slik? Mange mennesker vil anse slike funksjoner som vakre. Vakker? Virkelig? Jeg føler meg ofte som en vandrende reklame for solbrenthet. Vel, jeg tror at unikhet er noe å omfavne. Omfavne? Jeg trodde det var noe å skjule under en hatt. Du ligner mye på en solnedgang, levende og fengslende. En solnedgang? Det er ganske poetisk. Men folk komplimenterer vanligvis ikke solnedganger på kaféer. Kanskje de ikke tar seg tid til å sette pris på dem som de burde? Leksjon 9. Morgenoppmerksomhet. God morgen. Har du noen gang prøvd meditasjon eller mindfulness-praksis før? God morgen! Jeg har hørt om dem, men jeg har aldri prøvd. De kan være ganske fordelaktige. Tenk deg å starte dagen med ro, i stedet for kaos. Kaos ser ut til å være standardmodusen min. Hvordan oppnår man denne roen? Det begynner med bare noen få minutter med fokusert pust. Å puste virker enkelt nok, men er det så effektivt? Overraskende, det er det. Det begrunner deg, som et sterkt tre i en storm. Jeg antar at et tre ikke blir blåst bort like lett. Nettopp! I tillegg kan du oppleve at tankene dine føles klarere etterpå. Leksjon 10. Naturskjønn utsikt. Har du hørt om den spektakulære naturen i det nye turområdet? Jeg har sett noen bilder. Kløften ser dypt hullet og ganske forlokkende ut. Det er helt fantastisk. Innsjøen der er rett og slett pittoresk. Kanskje man kan si at naturen har sin egen kunstneriske teft. Faktisk. Naturen ser ut til å være den beste kunstneren. Jeg lurer på hvor mange som snubler over slike skjulte perler. Mange, forestiller jeg meg. Noen mennesker søker skjønnheten på uventede steder. Det er sant. Jeg tror jeg må ut på et eventyr snart.
Du vil ikke angre på det. Det kan være høydepunktet i året ditt. Leksjon 11. Viktigheten av kommunikasjon. Jeg har reflektert over hvor viktig det er å snakke med folk før de snakker med deg. Det er en spennende tanke. Hvorfor tror du det er viktig? Å åpne samtalen selv kan skape en innbydende atmosfære. Jeg hadde ikke vurdert det. Det kan forhindre misforståelser. Nettopp. Hvis man venter på andre, kan man gå glipp av muligheter. Det er en verdifull leksjon. Hva inspirerte refleksjonen din? Å være vitne til gode tilbud utspiller seg nettopp fordi noen innledet samtale. Fascinerende. Det ser ut til at tillit virkelig er nøkkelen. Sikkert. En vennlig hilsen kan sette tonen for det som følger. Leksjon 12. Sjarmerende verandaer foran. Jeg har skaffet meg noen tips for å gjøre verandaen din sjarmerende og innbydende. Det høres herlig ut. Hvilke tips har du? Begynn med livlige blomster. De skaper en varm velkomst. Jeg setter pris på skjønnheten i blomster. De lyser sikkert opp enhver plass. I tillegg inviterer et koselig sittearrangement folk til å somle. Jeg må være enig. Et nydelig sete kan få en til å føle seg hjemme. Til slutt, vurder leken dekor som vindklokker. De gir glede. Slike detaljer gir virkelig karakter til en veranda. Det blir ikke bare et rom, men en opplevelse. Leksjon 13. Fleksibilitet og velvære. Jeg har vurdert hvordan det å være fleksibel kan forhindre skader. Fleksibilitet? Det virker mer som et treningsproblem enn en daglig nødvendighet. Tvert imot. Fleksibilitet kan i stor grad forbedre den generelle trivselen. Vennligst utdype. Hvordan unngår man skader gjennom fleksibilitet? Når en person er fleksibel, kan kroppen tilpasse seg bedre til bevegelser. Jeg skjønner. En fleksibel kropp kan tåle stress bedre. Nøyaktig. Tenk på det som rustning som lar deg bøye i stedet for å bryte. Det er en slående analogi. Jeg kunne bruke litt av den rustningen selv. Fleksibilitet kan næres gjennom enkle strekninger hver dag. Leksjon 14. Insider-reisetips. Jeg tror at det er viktig å gjennomføre forskning på forhånd for å reise. Jeg er enig. Det forbedrer opplevelsen betydelig. Hva foreslår du? Først, kontakt med lokalbefolkningen kan gi verdifulle innsidetips. Det er en fantastisk idé. Lokalbefolkningen kjenner vanligvis de beste stedene som turister savner. Nettopp. De kan anbefale skjulte perler for servering og underholdning. Har du noen gang brukt denne metoden på dine reiser? Ja, under min siste tur tok en lokal meg med til en sjarmerende kafé med de beste bakverkene. Nå høres det herlig ut. Hva mer har du lært av lokalbefolkningen? De informerte meg også om kulturelle nyanser som gjorde oppholdet mitt morsommere. Leksjon 15. Vennlighet avler vennlighet. Jeg spurte nylig noen om livsleksjoner, og hun sa noe dypt. Og fortell det. Hva var essensen av hennes visdom? Hun uttalte at hvis man er god mot folk, de vil gjengjelde vennligheten. Det er en nydelig følelse. Det fremmer positivitet i interaksjoner. Faktisk, det oppmuntrer til en syklus av velvilje som kan løfte hele samfunn.
Jeg tror det er en grunnleggende sannhet i menneskelige forhold. Absolutt, verden kunne trenge mer vennlighet, ville du ikke være enig? Absolutt. Det er forfriskende å anerkjenne slike enkle, men effektive prinsipper. Kanskje vi burde praktisere denne oppfatningen uansett hvor vi går. Leksjon 16. Forbedring av markedsføringsstrategier. Jeg tror virkelig vi er på rett vei for å forbedre markedsføringen vår. Jeg deler den følelsen. Hvilke spesifikke strategier har du i tankene? Jeg tror at fokus på engasjement på sosiale medier kan gi gode resultater. Sosiale medier er virkelig et kraftig verktøy for å nå forskjellige målgrupper. Å legge til interaktivt innhold kan øke synligheten vår ytterligere. Det er et utmerket poeng. Folk elsker å engasjere seg med iøynefallende innhold. I tillegg bør vi vurdere å samarbeide med påvirkere for å utvide rekkevidden vår. Samarbeid kan introdusere merkevaren vår til helt nye markeder. Ja. Jeg er spent på de potensielle resultatene av ideene våre. Leksjon 17. Utforske hobbyer. Hva slags aktiviteter liker du mest på fritiden? Jeg liker å male og eksperimentere med ulike kunstteknikker. Det høres fantastisk kreativt ut. Hva liker du å male mest? Jeg synes ofte landskap er inspirerende, selv om portretter også kan være ganske morsomme. Å fange følelser gjennom portretter må være en unik utfordring. Faktisk. Jeg synes det er givende når jeg kan formidle en historie gjennom kunstverket mitt. Jeg vil gjerne se noen av stykkene dine en dag. Jeg vil gjerne dele dem. Jeg liker også å utforske nye stiler. Det er skjønnheten i kunst. Det tillater endeløs utforskning. Leksjon 18. Lage pizzaer. For ekstra pålegg, hva foretrekker du på pizzaen din? Jeg elsker å eksperimentere med forskjellige ingredienser. Det gjør det spennende. Det er sant. Når deigen er hevet, kan vi rulle den ut for kreativitet. Nøyaktig. Hva er favorittpåleggene dine? Jeg liker personlig en klassisk kombinasjon av pepperoni og sopp. Et tidløst valg. Jeg velger ofte paprika og oliven. De legger til en herlig knase. Skal vi lage våre kreasjoner sammen? Absolutt. Det ville være en hyggelig opplevelse å lage pizzaene våre side om side. La oss ha en pizzafest snart. Leksjon 19. Diskutere tilbud. Jeg gleder meg til å diskutere avtalen med deg. Meg også. La oss starte med å skissere hovedmålene våre. Det høres forsiktig ut. Å definere våre mål vil gi klarhet. Ja! Jeg tror kommunikasjon er nøkkelen til å sikre at vi er på linje. Nøyaktig. Skal vi gjennomgå vilkårene i avtalen neste gang? Sikkert. Det er viktig å forstå alle aspekter før du fortsetter. Jeg er helt enig. Er det noen detaljer du er spesielt bekymret for? Jeg vil avklare tidslinjer og leveranser for å unngå forvirring. Smart tenkning. Klarhet på disse punktene vil hjelpe oss å holde oss på sporet. Leksjon 20. Forstå gjæring. Jeg har lært om alkoholgjæring og dens prosess. Hvor interessant. Hva innebærer det? Det skjer når gjær eller bakterier bryter ned sukkeret i noen væsker. Fascinerende.
Og hva konverterer de sukkeret til? De omdanner sukkeret først og fremst til alkohol og karbondioksid. Så det er det vitenskapelige grunnlaget for hvordan drikkevarer som øl lages. Nettopp! Det er bemerkelsesverdig hvordan vitenskap spiller en rolle i våre daglige avlat. Jeg har aldri tenkt på det på den måten. Det gjør at vinutvalget mitt føles ganske sofistikert. Og nå kan du imponere vennene dine med din nyvunne kunnskap. Leksjon 21. Sikre konfidensialitet. Jeg foreslår at vi til slutt inkluderer en konfidensialitetsklausul. Det høres klokt ut. Beskyttelse av sensitiv informasjon er avgjørende. Absolutt. Det beskytter begge parter og fremmer tillit. Hvilke spesifikke detaljer må dekkes i denne klausulen? Vi bør skissere hva som utgjør konfidensiell informasjon og varigheten av forpliktelsen. Strålende! Klarhet i avtalene våre kan forhindre fremtidige misforståelser. Faktisk, dette sikrer at proprietær kunnskap forblir sikker. Jeg setter pris på din framsyn i denne saken. Det hele er en del av å opprettholde et profesjonelt forhold. Leksjon 22. Likestillingsinitiativer. Har du hørt om de ulike initiativene som tar sikte på å oppnå likestilling? Ja, det er oppmuntrende å se global innsats fokusere på dette problemet. Faktisk, fremgang mot likestilling er avgjørende for samfunnsutvikling. Jeg er helhjertet enig. Det styrker enkeltpersoner uavhengig av kjønn. Nøyaktig. Noen initiativer fokuserer til og med på utdanning og økonomiske muligheter. Det er viktige komponenter for å drive endring. Vil du si at det er viktig å øke bevisstheten om denne innsatsen? Absolutt. Bevissthet fører til advokatvirksomhet som kan forme politikk til det bedre. En samlet global stemme kan faktisk skape betydelig innvirkning. Leksjon 23. En avslappende dag. Er du klar for en morsom og avslappende dag? Jeg må si det høres fristende ut. Hva har du i tankene? Jeg trodde vi kunne tilbringe dagen i parken, kanskje nyte en piknik. En piknik faktisk, så herlig. Hva skal vi ta med? Jeg foreslår smørbrød, kanskje litt frukt, og en forfriskende drikke. Jeg føler at dette blir en fantastisk fest. Absolutt, og vi kunne også spille noen spill. Ja! Vi kan til og med ta med en frisbee, eller et brettspill. Nå, det vil øke gleden. Tenk deg latter og frisk luft. Leksjon 24. En kulinarisk reise. Er det verdt det å besøke den nye restauranten? Jeg mener har de god mat. Vennene mine har fablet om oppvasken deres. Ja, de har en rekke alternativer som pasta, sushi og gourmetburgere. Det høres fantastisk ut. Er prisene rimelige? Ganske rimelig, forsikrer jeg deg. I tillegg er stemningen herlig. Jeg kan bare forestille meg atmosfæren. Skal vi arrangere et besøk i helgen? Absolutt. Jeg har hørt at dessertene deres også er eksepsjonelle. Nå har du min fulle oppmerksomhet. Jeg er absolutt fascinert. Stol på meg, det vil være en kulinarisk reise du ikke vil angre på. Leksjon 25. Besøkendes ankomst. Jeg har hørt spennende historier om det gamle slottet.
Borte før de faktisk ble sett, ble de første besøkende fylt av skrekk på stedet. Faktisk, ruinene har en historisk sjarm, selv om det kan virke uhyggelig. Jeg vil gjerne utforske salene og være vitne til hemmelighetene. Bare tenk på historiene disse veggene kunne fortelle. Jeg lurer på hvordan det var i sine glansdager. Kanskje vi kunne undersøke legendene rundt det. Det ville gi et spennende eventyr. Jeg kan allerede forutse historiene vi vil fortelle etter besøket vårt. Leksjon 26. En sekretærs skrivebord. Har du noen gang observert en sekretærs skrivebord? Ja, det har jeg! Sekretæren skriver på en notisblokk og ordner ulike elementer. Slik som? Vel, det er kalendere, klistremerker og mange penner overalt. Det virker som en verden av organisert kaos, ikke sant? Absolutt. Det er fascinerende hvordan alt har sin plass, men likevel virker kaotisk. Faktisk viser det skjønnheten i effektivitet, selv i et yrende miljø. Jeg antar at det gjenspeiler personligheten til personen som jobber der. Nettopp. Hvert skrivebord forteller en egen historie fylt med oppgaver og kreativitet. Leksjon 27. Alternativer og valg. Har du besøkt den nye kaffebaren i byen? Jeg har hørt om det. De sier at maskinen har en rekke alternativer. Ja, det er riktig. Du kan tilpasse alt fra styrke til smak. Det høres herlig ut. Hva er ditt favorittvalg så langt? Jeg liker personlig en robust espresso med et snev av karamell. Det høres utsøkt ut. Jeg kan velge noe søtere. Vel, det er godt å høre. De har bakverk som perfekt utfyller drikkene. Nå har du overbevist meg. Jeg må besøke snart. La oss arrangere en kaffedato og utforske menyen deres sammen. Leksjon 28. Jakt på ferske råvarer. Jeg har tenkt å besøke bondens marked. Egentlig leter jeg etter ferske råvarer. Noen forslag? Det lokale markedet har det beste utvalget, med rikelig med frukt og grønnsaker. Det høres lovende ut. Jeg setter pris på ferske ingredienser til måltidene mine. Du er ute etter en godbit. Det er også lokale leverandører som selger hjemmelagde godbiter. Jeg vil gjerne utforske disse alternativene. Er det åpent i helgene? Ja, hver lørdag og søndag, det vekker liv. Perfekt! Jeg skal merke det i kalenderen min for helgeeventyret vårt. Du vil ikke angre på det. Opplevelsen er virkelig herlig. Leksjon 29. En tung samtale. Har du vurdert å innlemme styrketrening i rutinen din? Hva liker du med det? Jeg liker å løfte vekter og gjøre kroppsvektøvelser. Det høres bemyndigende ut. Jeg er interessert i å bygge styrke. Stol på meg, det er ganske gledelig å se fremgang over tid. Jeg vil definitivt prøve det. Har du noen tips? Begynn med lettere vekter for å bygge selvtilliten din før du går videre. Det virker fornuftig. Jeg skal ta det rådet til hjertet. Jeg gleder meg til å bli din treningspartner. Leksjon 30. En hobby dukker opp. Jeg har i det siste tatt opp en ny hobby. Kan jeg spørre hva det er?
Vel, jeg har begynt å fotografere. Det er veldig gøy. Det høres fascinerende ut. Hva liker du mest med det? Å fange øyeblikk og følelser er virkelig givende. Jeg kan bare forestille meg gleden av å fryse et øyeblikk i tid. Det har åpnet øynene mine for skjønnheten rundt meg. Du burde vise meg noen av bildene dine en gang. Absolutt. Jeg vil gjerne dele reisen min gjennom linser med deg. Leksjon 31. Historiske eventyr. Har du lest om øyene utforsket av europeere? Ja, faktisk. For mange år siden ble øyene besøkt av oppdagelsesreisende på slutten av 1700-tallet. For en spennende periode. De må ha opplevd bemerkelsesverdige opplevelser. Absolutt. Ekspedisjonshistoriene deres må fylles med utfordringer og funn. Jeg forestiller meg at landskapene de møtte var fantastiske. De omformet absolutt vår forståelse av geografi. Kanskje vi kunne besøke et historisk sted og spore trinnene deres. For en fantastisk idé! Jeg vil gjerne oppleve historien førstehånds. La oss planlegge et leteeventyr snart, skal vi? Leksjon 32. Borgerlig nysgjerrighet. Har du noen gang tenkt på hvordan foreldrene våre, ansett som den modige generasjonen, hadde frimodigheten til å stå imot oddsen? Faktisk er det ganske spennende. Deres samfunnsmot overrasket meg, spesielt med tanke på utfordringene de møtte. Jeg lurer ofte på hva som motiverte dem. Var det ren besluttsomhet, eller kanskje en følelse av plikt? Jeg tror det var en blanding av begge deler, sammen med en dyp forståelse av deres rettigheter og ansvar. Ganske så. De klaget ikke bare, de søkte aktivt endring og hevdet sine stemmer i et samfunn som ofte stilte dem til taushet. Nettopp. Deres forsiktighet spilte en sentral rolle og sørget for at handlingene deres var beregnet og bevisst. Det må ha vært skremmende, men likevel spennende for dem. Visste du at mange av dem fikk alvorlige konsekvenser? Ja, jeg har lest om ofrene de gjorde. Deres motstandskraft er en inspirasjon for vår generasjon. Det er det virkelig. Noen ganger føler jeg vekten av den arven på skuldrene mine. Hvordan kan vi etterligne motet deres i dag? Leksjon 33. Alamo-avgjørelsen. Har du noen gang lurt på hvordan det føltes å være på et sted under beleiring som Alamo? Jeg kan bare forestille meg spenningen. Bowie måtte ta en veldig tøff beslutning. Faktisk, ordrene hans var ganske klare, forlate San Antonio og ødelegge Alamo. For et dilemma. Det var enten å følge ordre eller møte konsekvensene av ulydighet. Nettopp. Kan du forestille deg diskusjonene han må ha hatt med mennene sine? Jeg kan forestille meg dem. Skal vi virkelig forlate dette historiske stedet, eller stå fast? Ja, presset må ha vært enormt. De hadde en så sterk følelse av lojalitet. Lojalitet, faktisk. Men vurderte de også de strategiske implikasjonene? Absolutt. Å forlate Alamo intakt kunne ha samlet mer støtte. Leksjon 34. Italienske herligheter. Foretrekker du italiensk mat like mye som meg? Italiensk mat er virkelig deilig. Finnes det noen gode italienske restauranter her? Det er en som jeg absolutt elsker. Den serverer den mest utsøkte pastaen. Det høres fantastisk ut. Er det stedet med den sjarmerende atmosfæren?
Ja, stemningen er herlig, og servitørene er ganske underholdende også. Jeg setter pris på en god sans for humor med måltidet mitt. Så, hva er din favorittrett? Jeg er delvis besatt av lasagnen deres. Det er osteaktig perfeksjon. Jeg må prøve det. Jeg pleier å lene meg mot pizza. Serverer de den fersk? Ganske. Den er laget fra bunnen av og har den perfekte sprøheten. Leksjon 35. Transportalternativer. Har du vurdert hvor praktisk det kan være å kjøre rundt i byen? Det kan faktisk være praktisk. Offentlig transport er også tilgjengelig. Det er sant. Bussene er ganske effektive og sparer mye tid. I tillegg reduserer det stresset ved parkering, noe som kan være ganske vanskelig. Nøyaktig. Jeg foretrekker ikke å takle bryet med å finne en parkeringsplass. Offentlig transport kan også være en fin måte å møte interessante mennesker på. Faktisk. Du kan lære fascinerende historier fra andre pendlere. Og det sparer penger. Bensinprisene kan være opprørende i disse dager. Du har helt rett. Jeg kan bare utforske bussrutene snart.